Ja, Lars, da har vi vært på Aspark på Ullevål. Hva har vi gjort for det i dag? Nei, jeg har sittet mye, hørt på noen foredrag, og ja, da har jeg stort sett det. Det litt sånn prikkløp, kanskje, men nå det en uke igjen til seriestart. Er du klar? Jeg klar. Og du, Thomas, du stiller opp for BP i dag. Hvordan har det vært å være trener? Jo, nei, du vet at jeg kleder dress litt bedre enn BP, så det derfor jeg ble sendt. Så, nei da, vi har hatt noen intervjuer og følt med litt hvordan det står i leiren til de andre klubbene, så det har vært fint. Du, det jo merket da, at spenningen litt sånn til å ta følge på mellom lagene nå. Det bare en uke igjen. Ja, vi kjenner at det begynner å nærme seg nå, og vi gleder oss til å komme i gang, og jeg tror vi skal være klare.